sitter en kar alene på dass. Og med hyttekontor hele dagen finner han ro. For det er Lars som er denne mannen, sjefen over Furutangen, med sin IT-kaffekopp, oh yeah. Ja, for det er Lars som er denne mannen, sjefen over Furutangen. Hjemmekontor blir han aldri lei. Mellom møter og teamsamtaler turer han mellom fjell og daler. Ingen vet helt hvor han er, kun Snapchat-bilder av han mellom furutrær. Ski, fisk og kajakturer, hvordan har han tid til alt dette vi lurer? Oh! Plutselig sover han på en tilfeldig strand, for Monsen burde vært hans etternavn. For det er Lars som er denne mannen, sjefen over Furutangen, med sin IT-kaffekopp, oh yeah. Ja, for det er Lars som er denne mannen, sjefen over Furutangen. Hjemmekontor blir han aldri lei.